Hei! Denne uken på Daily Vlogs TV har vi things not to do blank. Dette har vært det absolutt aller vanskeligste temaet hittil. Jeg har seriøst null ideer på hva jeg kunne gjøre. Men tenkte at jeg kunne gjøre things not to do because det irriterer meg. Jeg synes det var litt vanskelig å finne på punkter til dette her også, fordi jeg har på en måte allerede gjort sånn ting som irriterer meg med et eller annet. Og da har jeg sagt mye av det, og det er vanskelig å finne på ting som irriterer meg når man faktisk må finne på det. Så jeg har noen få punkter her, så jeg kan bare si de. Første er ikke start diskusjoner. Jeg hater diskusjoner. Jeg kan ikke fordra folk som starter diskusjoner av den minste lille ting. Nummer to er å ikke legge ord i munnen på meg. Det vil altså si at du ikke skal si at jeg mener det der, og så gjør jeg ikke det. For jeg mener hva jeg vil, ikke det du vil. Ikke avbryte når andre snakker, eller når jeg snakker. Det er også noe jeg ikke kan fordra. Jeg hater når folk avbryter. Det er så sinnssykt frekt. Ikke dyremishandle. Ikke vær slem mot dyra. Ikke gjøre noe slemt mot alle slags dyr. Bortsett fra insekter. Men det er ikke dyr, for det er insekter. Men dyr er like mye verdt som oss mennesker, hvis ikke mer. Vi stammer tross alt fra apene, så hvis det ikke hadde vært for at apene hadde vært her, så hadde ikke vi heller vært her. Så takk dyra og apene for at vi er her. Ikke mishandle dem. Ikke avbryte avtaler i siste liten. Jeg hater når folk gjør dette her. Jeg husker ikke om jeg sa det til ting som irriterer meg i videoen. Men man har en avtale, og noen andre avbryter den i siste liten. Da blir jeg så sinnssykt irritert. Ikke press meg til å gjøre noe jeg ikke ønsker. Det vil altså si ikke press meg til å gjøre noe. Ikke press meg til å mene noe. Ikke press meg til å tro på noe. Og ikke press meg til å ønske noe, så bare ikke press meg. Ikke prøv å si du har rett når du vet du ikke har det. Jeg hater når folk selv vet at de ikke har rett. Og likevel så skal de starte diskusjoner og finne på idiotiske argumenter på hvorfor de har rett, bare for de klarer ikke å ta feil. Og den aller siste er når folk har på deg for mye parfyme, at det bare stinker av dem 100 000 mil unna. Please start å dusje i vann og ikke parfyme. Så det var min video til tema things not to do blank. Jeg håper dere likte videoen. Den var veldig, veldig vanskelig å finne på tema, så jeg håper dere kan tilgi meg. Men uansett, vi snakkes neste torsdag. Ha det!